Rug replacement. Velkommen til Brettspill med Takas. Det er en spesialepisode. Alle disse spillerne har en felles nevner, rug replacement. Så nå skal jeg fortelle dere hva egentlig det handler om. Men jeg trenger hjelp, så jeg har kontaktet Pregstrøm Gamers. Og velkommen, Svein Main. Jo, velkommen til rug replacement, Takas spesial. Og rug replacement er jo sånn, noen liker appelsiner. Andre liker epler. Og innenfor worker placement så har du både epler og appelsiner. Så det er jo egentlig ganske perfekt. Ja. Så dette er bare noen få spill. Det er jo disse er mange for de som ikke kjenner til det, men... Ja, det er jo bare et litt utvalg. Og noen er tyngre som har masse aksjoner, masse valg hele veien. Andre er litt lettere, for eksempel Deng. Ikke så mange valg, men han liker vel, og Deadwood. Deadwood er også et godt eksempel på enkle valg, og litt duellering underveis. Men likevel, alle har sin charm, alle har worker placement, og funker på sin måte. Men, hva er worker placement? Ja, hva er egentlig det? Du skal altså... Noen har jo egne brett. Du har hovedbrettet, så har du egne brett foran deg. Hvis du kan titte på det etterpå. Jeg tror det er kanskje lett å bare vise et eksempel av det. Ja, det tror jeg egentlig like bra. Vi tar en titt på det nå med en gang. Ja, for tilfeldigvis har vi gått inn i et rom hvor det står masse spill. Thumbs up. Det var flaks i fant av rommet. Ja, det var skikkelig heldig. Ja, da sjekker vi ut. Ja, sjekk ut! Så da begynner vi med enkelt spill. Stone Age, et veldig tilgjengelig spill. Og veldig lett å forklare reglene til. Her får du belønning med en gang du setter ut dine arbeidere. Så for eksempel, han gule, han setter ut en arbeider der, så får han verktøy som egentlig skal ligge her, men det ser du ikke nå. Du får belønning ved å sette ut arbeidere her i steinbruddet, eller steinbruddet, i leireutvinning og i skogen og i mat. Du får alltid belønning i det du gjør, og det er det som på en måte kjennetegner et worker placement-spill. Det er å sette ut en figur, og du får øyeblikkelig belønning. Eller det er veldig lett å se belønninger du får. Du trenger ikke å tenke så langt i forveien, for det setter ut en mann i skogen, så får du trær. Så enkelt er det. Men det som gjør spillet her interessant, da, det er jo at du kan kjøpe teknologi, du kan kjøpe litt mer poeng underveis. Så selv om du bare får litt ressurser, så får du likevel muligheten til å planlegge i det lange løpet og skaffe seg poeng. Og så her så har du hver din stamme. Dette er den gule sin stamme, han har så mange råvarer tilgjengelig. Han har bygget to hus, og litt sånn verktøy kanskje der, og så poengskåren på slutten. Så Stone Age, det er et veldig fint spill. Det er tilgjengelig over mange steder i butikkene. Og lett å forklare, og lett å skjønne. Så det var Stone Age, fra Rio Grande Games. Da går vi videre. Stormenes Tid, faktisk utgitt på Cappelen forlag, det er lenge siden. Det er jo et fantastisk bra spill. Soylen de Erde, Pillars of the Earth av Ken Follett, en fantastisk bok. Jeg leste boka etterpå og ble inspirert. Spillet handler jo selvfølgelig da om katedralbygging. Det som er kult er at katedralen har ingenting med spillet å gjøre i det hele tatt, annet at det er rundeteller. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En bit til som skal ha på der. Så det for hver runde så bygger du en ny bit på katedralen. Sist gang så var det noen som slet med å se bak katedralen, så da måtte faktisk katedralen bygges på utsida av spillet. Og ikke ulikt Stone Age, bare litt mer avansert, litt mer actions, litt mer valgmuligheter. Du skal altså få ut velgekort, sette ut arbeidere, få opp geistlige, eller hva vi skal kalle det, som du da skal plassere ut, enten for å få poeng, for å få fordeler, for å bygge, kjøpe varer, og så videre. Og ikke minst få tak i metall, som er en viktig byggekloss, sånn at du igjen kan foredle metall og få masse seierspoeng. Så, og ikke minst så er det også at du må passe på sånn at du ikke blir fanget av terningen til kongen og må betale masse skatt, og du har kanskje ikke penger, taper igjen poeng. Så, men det er masse interaksjon, masse anledninger, og spillet har en eskalerende greier, og det er også typisk for worker placement. Du begynner med få ressurser, få muligheter, så blir det bare mer og mer og mer og mer, og til slutt så har du masse muligheter og masse ressurser, og du får et økende tempo i spillet, selv om du også må tenke lenger da, selvfølgelig. Så
Det er Worker Placement, veldig spesielt. Her er det ikke egne brett foran det, som sagt. En del spill har jo veldig mye av det, men ikke her, men allikevel. Så det er som eple og appelsina. Det er ikke så veldig begge frukt, men det her er altså en veldig god del av frukten. Så et spill som absolutt kan anbefales. Og fra Stormless Tide så går vi da til bøndene, fordi de må også være med. Det er veldig viktige, de også i Worker Placement. Agricola. Dette er Thomas-utgaven. Den er et godt eksempel på hvordan du setter ut en arbeider i begynnelsen, og det er veldig lite du kan gjøre. Og etter hvert så øker kompleksiteten da. Hvis du ser her på spillebrettet, så har du da to familiemedlemmer, som da kan brukes til å gjøre handlinger her på dette brettet. Så hvis jeg gjør den handlingen der, så får jeg øyeblikkelig trær som jeg kan bruke til å bygge gjerder. Og det, i begynnelsen så bygger du et gjerde, så er det ingenting. Men plutselig så har du gjort litt flere handlinger. Og da har du etter hvert fått en større gård, flere dyr, flere muligheter, og valgene blir større og større. Så spillet er kjempelett å komme inn i, men etter hvert som du spiller det, så øker vanskelighetsgraden. Men du merker egentlig ikke noe til det, siden du gradvis bygger opp vanskeligheten. Og det er stort sett de samme handlingene du gjør, men litt andre valg. Så Agricola, det er et flott eksempel på worker placement. Sett ut en familiemedlem, hent varen, og bygg ut gården din. Og jo mer du bygger ut, jo mer valg får du. Så det er altså Agricola Thomas-utgaven. Yes, det er ikke alt så fullt komplekst spill. Det er Spykjørstadt fra Hamburgs havneområde. Her ser du de verneverdige byggene fra skipshandelen på en eller annen gangen før krigen, garantert. Og det er Stefan Felt, en veldig god spildesigner, som har laget. Og det er worker placement på en helt annen måte. Du får litt sånn auksjonsfølelse, men allikevel, det er ikke noe auksjonsspill. Det er et spill som handler om penger. Penger er i spillet her også veldig... Du må alltid ha litt penger, og det er veldig vanskelig å få penger. Men her går det jo altså ut på første mann. Plasserer ut en. Alle har så mange arbeidere av hver, etter hvor mange spillere av som skal spille det. Og neste mann plasserer ut, og så videre. Og alt etter hvilken vare du har lyst på, eller hvor du har lyst til å være ekkel med motstanderen din. For desto flere som står i kø, desto dyrere blir kontrakten. Her har du en kontrakt som er verdt 5 seierspoeng. Og for å klare den, så trenger du egentlig bare 2 varer. Men for å kjøpe den, hvis førstemann her, hvit, har lyst på den, så han har stilt seg i kø til, så må han altså betale 4 penger, siden det er 4 stykker som står i kø. Og det som også skjer er at hvit kanskje kjører inn seg selv lengre bak igjen, for å ødelegge for blå og lilla og oransje også, sånn at når hvit ikke kan kjøpe, han trekker seg. Blå må da betale 5, har ikke råd. Lilla betaler 4, har ikke råd. Han må betale 3, så er det hvit da som trekker seg og kjøper den da for 1. Sånn foregår det. Du plasserer ut. Nå er jo det en litt dårlig kontrakt. Flere vil sikkert ha stilt seg opp der, men som sagt, den krever 4 varer. Det er vanskeligere å samle, fordi alle har et begrenset vareutvalg. Og i tillegg i spillet her så kommer det også brann 4 ganger i spillet, som du da kan gardere deg mot ved å få tak i brannmenn for å slukke brann. Fordi brann også var sikkert en helt vanlig ting i Spykjørstadt i 1801 eller annet. Så Spykjørstadt, et veldig bra spill. Kan også helt sikkert få tak i en del utvidelser som krydder å spille gjennom her, men spillet i seg selv er mer enn godt nok. Så flott historisk. Også det spillet her har en historisk vri, som andre spill har hatt opp mot en bok. Så det gjør også at du blir litt interessert i historien. Hva har skjedd? Hva handlet det om? Jeg hadde aldri hørt om det før nå. Og da har jeg funnet ut litt mer om Hamburg og sånne ting. Jeg har funnet ut at det er faktisk en på UNESCOs verdensarvliste. Så det var et veldig flott spill som har den worker placementen med at du øker prisen for de andre. I stedet for å ha eget brett, og i stedet for å plassere ut mange plasser og få tilgangen til ressursen der du var først, så øker prisen en helt annen måte å tenke på. Men helt genialt, fantastisk, en opplevelse å spille, det også. Og apropos historie, så har du Tzolk'in, The Mayan Calendar. Flytter den vekk litt. I Tzolk'in
så skal du altså påvirke kalenderåret, eller du skal bruke kalenderåret til ditt nytte. Dette kan være usamtidig med dommedagen i desember, at jorda skulle gå under. Og det var jo da Maya-folket som hadde forutsett det her. Men spillet handler ikke om dommedag i det hele tatt. Det handler om den perioden da Maya-folket faktisk eksisterte og brukte kalenderen til noe nyttig. For kalenderen har jo alltid vært brukt til å forutsi årstiderne og kunne planlegge og dyrke mark og diverse sånne ting. Og akkurat det skal du gjøre her også. I tillegg da, så skal du da offre for gudene, for Maya-folket var jo veldig overtroiske, og guden var et veldig viktig element for de. Men hvordan gjør dette her? Dette er også et worker placement-spill, men også i like grad med Spreikersatt, på en helt ny måte. Du ser, det er masse sånn tannhjul her, og på disse tannhjulene så står det da sånne klosser. Disse klossene, de er arbeidere. Og på din tur, så skal du da sette ut klosser, eller arbeidere, på hjulene. Så du betaler da mat for å gjøre det, så mat er ekstremt viktig. Du ser maten her i midten av hjulet. Veldig viktig spill her. Det brukes i valuta, og det brukes for mating av arbeidere. Etter du har satt ut arbeiderne, så skjer det noe spesielt, vet du. Da skal dette hjulet snurres rundt. Og hvis du ser nøye nå, så går alle tannhjulene går ett hakk med klokka, mens den i midten går en gang mot klokka. Det som skjer da, det at alle arbeiderne har flyttet seg ett hakk høyere opp på handlingslista. Og jo lenger de venter, jo større utbytte får de. Så det handler jo da om å bruke kalenderen og si at ja, hvis jeg nå høster maten da, så får jeg en veldig god høst senere, jo lenger du venter. Det betyr at du bruker kalenderen til å planlegge handlingen. Så tematisk helt riktig. Ja, men spillet i seg selv funker så veldig bra. Det ser ut som en gimmick. Skikkelig gimmick. Masse tannhjul. Maya-kalenderen, dommedag. Men det fungerer så utrolig bra. Det er veldig lite flaks i spillet her. Du må time det, og du må passe veldig nøye på hva dine motstandere gjør. Og så må du selvfølgelig også sørge for at du har nok mat når det er matingssesong, og det skjer 4 ganger i spillet. Men Solken, det er en av mine favoritter, og det bruker worker placement, et konsept som de fleste kjenner til, og fort klarer å forholde seg til. Men her så øker ikke kompleksiteten underveis. Det eneste som skjer, det er at du får flere arbeidere. Faktisk, i det første halve spillet så er det veldig mye like handlinger du gjør. Men du får flere bygg, og du får større sjanse til å få flere arbeidere og enda flere poeng. Så dette er også et historisk gøy spill som pirrer interessen og gjør at jeg har lyst til å lære litt mer om dette her. Jeg ante jo ikke at Tolkien var navnet på kalenderen i det hele tatt, men det er det da. Og så ser du litt forskjellige områder her, som Tikal og Uxmal, som faktisk er områder. Så det er et interessant spill, absolutt. Så du har da den landsbyen her, som handler om Maya-kalenderen. Så kan vi da spole fremover tilbake i fremover tid, og til en annen landsby. Og det kan da Svein mener fortelle litt om. Yes, velkommen til Jørpeland, eller da Storf, eller Village, som det også kalles. Så her er det... Det var jo vel Kennerpris til Siarus, eller noe sånt. Det er altså en ekstra pris på spillet til Siarus. For det er litt for komplekst til å bli vanlig spill til Siarus, men et fantastisk bra spill. Som PG kåret til årets spill i 2012. Og det er altså Village. Hva er spesielt med Village? Jo, du tusler rundt i en landsby, du går i kirka, du stikker innom rådhuset, drar på reise, går innom marked og så videre. Men det er ikke det som gjør det spesielt. Det som gjør det spesielt er at når du har gjort det, så dør du. Og det er da spillet blir spesielt. Litt bizarr tematikk, men allikevel en fantastisk mekanisme. Hver gang du gjør et eller annet, så kjører du da tidsmarkøren fremover på brettet. Du får ut mennene ut i spillet ditt. Hver gang du passerer tidsbrua, for det vil du jo gjøre før eller siden, fordi å gjøre handlinger og sånt, du får tak i en ku og en geit og en plog, et eller annet. Og når du krysser brua, da må en av dine første generasjons, dem du står en på, for du har noen med en på, noen med to på, noen med tre på, og så videre, dem som har vært lengst på brettet, altså dem med en på, dem må da dø.
Og da, hvis du dør mens du holder på med en gul gjerning, som er da arbeideren, så havner du i den gule kirkegården. Og da får du da poeng når spillet er slutt. Har du 3 arbeidere, 4 poeng. 4 som har dødd der, så får du 7 poeng. Hvis da det skulle vise seg at den gule kirkegården er full når din mann dør, da havner du i den vanlige kirkegården, ikke i krønikeboka, men i den vanlige kirkegården, og du får ingen poeng, ingenting. Han blir bare vekket fra spillet. Og det som skjer da, er at du får mindre og mindre menn. Men så har du en fantastisk kuriositet her i spillet. Du kan gifte deg. Så hvis du velger å gifte deg, da får du plutselig en ny mann inn i spillet. Kanskje en tredje eller en fjerde generasjon etter hvert, som havner inn i spillet, som du igjen kan sende ut på tur. Og hvor sender du dem? Jo, du har her, hvor du kan produsere og få det i ku, og en hest, og i vogn, og en plog, som du kan bruke til å få korn, til å få tak i ting på markedet. Som igjen, du offrer hesten din, får du 4 poeng. Får frøde kua di, får du 3 poeng. Har du litt sånn et handelsbrev og en hest, så får du 6 poeng. Litt sånne ting. Og da kan du sanke poeng her i markedet. Du kan stikke på reise og få poeng og få fordeler og sånne ting. Men det koster tid, det koster en vogn, det koster en del brikker du må ha samlet. Men det gir poeng. Og hvis du har da vært innom alle 6 plassene, 18 poeng når spillet er slutt. Du har rådhuset, hvor du jobber deg oppover i karrieren. Og kanskje da, når du har kommet ganske så høyt, så finner du ut at «Ei, jeg har gått opp med eneren min». Og neste gang, når du da passerer tidshjulet, hvor har du eneren din? Jo, det er eneste mannen du har. Da må han dø, og da får du ingen poeng når du spiller om. Men kommer du til topps, 6 poeng og 3 poeng. Likedan i kirka. Jobbe deg oppover, hvis du da klarer å komme deg til endes her. Og spillet slutter. Og spillet slutter jo når kirkegården der er full. Den som gir 0 poeng. Eller når krønikeboka, hvor alle skal snakke om han gammel Olav som levd for lenge siden. Han da er da dødd. Så han får jo masse heder og ære, og sånn er det jo med den på landsbygda. Og da får du masse poeng. Så et fantastisk spill. Du er med i landsbyen, du dyrker korn, du ploger og greier, og så er det da den beste landsbydriveren som vinner spillet til slutt. Og det er ikke alltid Nils, så han hadde sagt. Så et flott spill med masse forskjellige parametre. Virtual placement som bare øken, men på en helt fascinerende måte, og ikke minst det tidsgjulet. En genial oppfinnelse. Så den skal jeg ta patent på når jeg blir stor. Så, men det finnes også worker placement, ikke bare i en landsby, men langt, langt oppi der. Velkommen til verdensrommet over til Takras. Takk, Svein. Men dette spil... Ok, jeg skal snakke litt normalt. Dette her, det er virkelig bra spill. Det er Alien Frontiers. Det er et av mine absolutt favorittspill. Særlig etter oppgradering av komponentene til disse her landsbyene her, på en måte. Det er små landsbyer i en kube. Før var det bare sånn små non-stop, men når du får dette så blir det bare enormt. Men, dette er jo worker placement. Og det som er annerledes med spillet her, det er at arbeiderne dine er terninger. Arbeidere er romskip, som da representerer terninger, som da skal brukes til å bygge nye skip. Du skal skaffe deg solenergi, du skal skaffe deg mineraler, du skal stjele fra andre spillere, du skal skaffe deg omvesenteknologi, du kan bytte varer mellom råvarer og bensin eller drivstoff. Og det viktigste av alt, denne planeten her, den skal koloniseres. Koloniseringen, det er bare disse små kulene her, men hvert område gir da en fordel som kan brukes når du skal sette ut dine terninger. Så spillet er så enkelt. Du begynner å spille med 3 terninger, triller terninger, og så allokerer du terninger på alle de handlingene som du kan og vil. Så her kan jeg bruke 5 og 6 til å sette her og fremskynde koloniseringen av den boblen der. Og så kan jeg bruke 2 til for eksempel å skaffe mineraler.
Eller jeg kan prøve å manipulere terninger med kort som jeg har, som jeg har kjøpt tidligere. Eller jeg kan bruke det til å skaffe mineraler herfra. Jeg kan kjøpe nye teknologikort der. Så det, mulighetene er mange. Og etter hvert så får du flere terninger. Opp til 6. I tillegg så kan du få den her mystiske hvite terningen som du kan kjøpe fra midten her. Så den grønne har da okkupert området i midten og har da den terningen. Så neste gang har du 7 terninger trille. Og da begynner mulighetene å bli mange. Så spillet er kjempeenkelt å forklare. Det er lett å komme inn i. Og så øker kompleksiteten igjen. Men det som er unikt det her, det er jo at du bruker terninger til dine arbeidere. Så det er, du vet aldri på en måte hva du får. Du kan aldri planlegge nøyaktig handlingene dine. Og spillet har en høy sabotasjefaktor. Du stjeler fra andre spillere. Du bruker kort til å sabotere fra andre spillere. Du setter inn sånne her teknologibobler rundt omkring for enten å øke verdien på dem, eller fjerne spesialegenskapen, eller forhindre at nye kan komme inn og ta over kontroll. Så dette er et fantastisk spill. Det må sies. Særlig hvis du har den visuelle utvidelsen, og du har utvidelsen for 5 spillere. Det er ikke nødvendigvis bare med 5 spillere, men du får mange nye muligheter, og en helt ny terningfarge å spille med. Veldig bra. Så da har vi vært oppe i verdensrommet, og vi har vært i landsbyen, og vi har sett på gamle handelsstader i Spikerstadt, og Stormens Tid har vært innom det. Mulighetene er vanvittig mange. Temaene er variert fullstendig, som du har sett. Og worker placement, det fortsetter å overraske. Så hvorfor er worker placement så populært? Jo, fordi det har så mange muligheter. Og så variert og lett å forstå. Så worker placement, det er kanskje en av mine favorittkategorier. Særlig stort.